Ok, vi kan begynne igjen. Eh, vil bare nok en gang påpeke én ting. Eh, I det faget her så er det ikke lærebok, så dere skal få slippe å kjøpe noen bøker i det faget. her, hvis dere ikke ønsker da, selvfølgelig. Eh, Det blir levert ut fire Kompendia via Fronter og Facebook, som dere kan printe ut og bruke. det er da... Eh, Lærestoffet i faget. Eh, jeg vil legge ut en del referanser til eksisterende bøker, eh, men som da ikke er eh, pensum i seg sjøl, men kan, også, kan ses på som en støttelitteratur i faget. Okay. Vi skal nå begynne på første introduksjon til eh, lager- og produksjonsplanlegging. Og de fleste som starter med å snakke om logistikk, de prøver å definere hva er logistikk. Eller hva er supply chain management? Det spørsmålet skal jeg hoppe over. Det er altfor vidt spørsmål. Altfor lite konkret, og du kan svare nesten hva du vil. Bare det omhandler produkt, bil, transport Et eller annet, så blir det liksom logistikk ut av det. Eh, jeg spør heller hva er planlegging? Nå så har jeg en eh, tanke om hva planlegging innebærer. Det er lettere, Det er mye lettere å si hva planlegging er. Enn å si hva logistikk er. La oss eh, se på Magnus Carlsen når han eh, spiller sjakk. Hva tror dere han gjør? Han planlegger, ikke sant? Han planlegger hva han skal flytte. Ikke sant? Eh, og idet han flytter den brikken, så tar han en beslutning. Eh, og det å det å planlegge betyr å ta beslutninger. Eh, og det er et vanvittig sentralt begrep i faget. Det handler om å ta beslutninger. Eh, så hva er lager- og produksjonsplanlegging? Svaret er jo kanskje innlysende, men jeg begynner med teskje, for å si det sånn. <laughs> jeg blir ikke så snill videre utover etter hvert i faget. Men det betyr da å ta beslutninger om lager og produksjon i en bedrift. Sant? Produksjonsplanlegging betyr hvilke beslutninger har jeg nødt til å ta i en produksjon, Hvilke beslutninger har jeg nødt til å ta med hensyn på lageret mitt. Eh, eksempel på beslutninger. Ta lager. Hvilke, hvilke beslutninger er det man må ta på et lager? En, eh, det er lov å tenke lang sikt Det er lov å tenke på kort sikt. Noen som har et eh, forslag? Når, ja, når, når blir, blir lageret tomt? For eksempel. Hvor mye skal vi ta inn? Hvor mye skal vi ta inn, ja? Riktig. Det er typisk beslutning for lageret. Er det noen andre lagerbeslutninger som finnes? Er, er det sånn at lageret alltid er like sikkert? Er det liksom sånn at du vet alt du, du, I morgen vet med 100 sikkert at at lageret er så stort? Og om ti dager så vet jeg at det er så stort. Sikkerhetslager, hvor stort skal det være, ikke sant? Fins det litt mer overordna beslutninger man kan ta med hensyn på lager? Hvis man tenker litt, litt, litt på større horisont? Er det sånn at man lagrer alle produkter man har? Er det sånn at man lagrer alt man har? Nei, så Man kan jo også spørre seg sjøl hvilke produkter har de tenkt å lagre i det hele tatt. Ikke sant? Er det helt åpenbart hvor mange lager du i det hele tatt skal ha? Skal du ha ett lager? Skal du ha to? Skal du ha fem? Rema 1000. Hvor mange lager har de, tror dere? Ja. Der har de tatt en beslutning om hvor mange lager de skal ha. Eh. Hvor skal de ligge hen? Hvor er plasseringa på lageret hen? Ja. Alt det vi snakker om nå, det er beslutninger. Hvor mange lager? Hva skal lagres? Hvor mye vi skal vi lage? Sikkerhetslagre? Og her kan vi bare utvide og utvide spørsmålet rundt dette her. Og det er Hele, hele tida er det en beslutning som må tas. Produksjon. Hvilke fabrikker skal jeg ha? Hvor mange maskiner skal jeg ha? Hva slags arbeidskraft skal jeg ha? Hvilket utstyr skal finnes? Hvilke produkter og komponenter skal produseres? Og hvor mye av dem skal produseres til enhver tid? Når skal de produseres? I hvilken rekkefølge skal de lages? Lage, I dag skal vi lage Coca-Cola, men vi har jo Fanta, og vi har uh, Sprite. Hva skal vi lage først og sist? Har det noe å si? Vel, det som er sikkert, er at dette her er beslutninger som tas. Og alle disse spørsmålene her prøver vi å svare på i det faget. her. Så godt som mulig. For dette Her ser dere at, her ser dere at kompleksiteten vokser ufattelig fort. I det, I det samarbeidsprosjektet jeg deltok i med Hustad Marmor, så handla det om uh, Båttransport. Det er ikke akkurat produksjon, men det var beslutninger. Når skal en båt gå ned til Europa med slørry, som det heter? Hvor mange tonn? Hvilken båt? Hvor skal båten hen? Når skal båten gå? De har 15 produkter, 30 båter. Jeg tror det var ti destinasjoner Nei, det var tolv destinasjoner. I en i en planleggingshorisont på 28 dager. Det er noe over 80 000 variabler som skal løses. Det gjør vi ikke for hånd, selvfølgelig. Men benytter de samme modellene og de samme regnemessige sammenhengene. For det er et sånt case som får et veldig enkelt case med to produkter i. Sånt. Bygges på det samme fundamentet. Og det er det fundamentet vi skal lære om. Når eh, vi er enige om at vi skal ta beslutninger, så kommer det da spørsmålet hva er en god beslutning. For det er jo et vesentlig poeng. da. Noen som har et eksempel på en, eller et forslag på hva en god beslutning er? Hva er det vi trenger for å ha en god beslutning? Hva er det vi, hva er det vi ikke har nevnt hittil i denne verdenen her? Noe som har en det? Hva er en god beslutning? For Magnus Carlsen så er det en god beslutning når han vinner. Ikke sant? Når vinner vi i produksjonen? Hva, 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 er, hva er målet vårt? Hva er det vi prøver å, prøver å få til her? Gå med vinst. En gang til. Gå med, med vinst. ja. Det er med en god med. Mm. Men hvis jeg har lyst til å ha en god, så god beslutning som overhodet mulig, da får jeg også en så god gevinst som overhodet mulig. Ikke sant? Jeg vil prøve å minimere ting, eller å maksimere gevinster. Minimere kostnader. Det er mye mer tradisjonelt i logistikken å se på kostnader. Så man ønsker å minimere kostnader. Så hvis du tar en beslutning som gir lavest mulig kostnad, da kan vi kanskje, da kan vi kanskje si at vi har vunnet. Ikke sant? Eh, en annen mål på en god beslutning er leveringsgrad. Hvor ofte klarer vi å levere til det tidspunkt kunden har bedt om, i den kvaliteten han har bedt om? Leveringsgrad. Ja, vi ønsker jo å ta beslutninger som gir oss så høy leveringsgrad som mulig. Eh, Kanskje vi har kapasitetsproblemer. Vi legger merke til hele tida at vi må legge bort produksjon Vi må legge bort ordrer fordi vi har ikke mulighet til å produsere det. Så vi ønsker å maksimere utnyttelsen av kapasitet. Vi har et sett med maskiner, vi har et sett med ansatte, og vi har hva er den etterspørselen vi skal oppfylle? Om å gjøre og bruke kapasiteten så godt som mulig. Så nå har vi utvida hele verdenen fra å bare snakke om beslutninger til å omgjøre og, og velge gode beslutninger. Og det hoppet der er helt vesentlig. For hvis hvis jeg skulle ha spilt sjakk mot Magnus Carlsen, så har jeg tapt fort. for jeg har hatt dårligere beslutninger enn han, sant? Hvordan skulle jeg ha slått Magnus Carlsen? Noen som har inn i det? idé? Nei, ikke slått, da, men i hvert fall klart remis. Da. Hvis jeg skulle ha klart remis mot Magnus Carlsen i sjakk Jeg kan nesten ikke sjakk. Men hvordan skulle jeg gjort det? det er det som har hørt om Houdini. Ja, jeg hadde juksa med Houdini med en gang. Magnus Carlsen vil ikke spille mot Houdini. Det er en grunn til det, sant? Han vet at han aldri vinner. Han får remis, da, men han vinner Det skjer ikke ofte. Og det, det betyr med andre ord at kompleksiteten blir så stor her at vi har ikke sjans til å Tenke oss fram til de gode beslutningene. Det lar vi et system gjøre for oss. En datamaskin med en modell lar oss regne for oss. På samme måte som Houdini regner ut hvilket sjakktrekk som er det beste å ta i en gitt uh, stilling. Hva er en dårlig beslutning, da? Vi skal se det motsatte av dem. Nå kan jo mange være uenige med meg at det at Magnus Carlsen leker at han er volverien, er en dårlig beslutning, men Syns i hvert fall at det var tatt ut av kontekst. Det er det vi kaller for suboptimalitet. Vi har altså tatt noen beslutninger som ikke er optimale, og det skjer hele tida. Det skjer hele tida. Vi har følelsen av at vi driver brannslukking hele tida. Det er alltid travelt i bedriften. Det er det ufattelig mange som opplever. Alltid travelt. Det kalles brannslukking, og det betyr at beslutningene vi har tatt, er ikke optimale. De har ikke gjort det strømlinja for oss nok. Vi har bare tatt beslutninger som vi tror er ok. Ett, to step ahead. sant? For å vinne i sjakk mot Magnus Karlsson, så må du se hans, de sier at du må se 20 trekk fram i tid. Da. Det klarer ikke jeg. Eller dårlig kapasitetsutnyttelse. Hva er et mål på dårlig kapasitetsutsnyttelse? Hvordan kan man føle at man har dårlig kapasitetsutsnyttelse i en bedrift? Har dere en idé om det? Typisk verden, for dette her er verftsindustrien. Da. Jeg, var, jeg har hatt et samarbeidsprosjekt med Brunvoll, som lager propeller rett borte her. Der sa de det at uh, på Brunvoll så kan alle operatørene, altså alle de som jobber på med maskiner og sitter og sveiser og, og styrer Det er ikke så farlig hvis ikke de ikke har noe å gjøre på, for de kan koste gulv, sier Ja, Det er kjempebra, men det skaper ikke så mye penger for dem, gjør det vel? At, sant? Uh, hvis du går rundt i bedriften og føler at du ikke helt veit hva du skal gjøre, da, at du har litt tid til overs, sant? at du kan ta en røyk og så kose deg og ta en kaffe og så Livet er egentlig ganske herlig. Så er det tegn på dårlig kapasitetsutnyttelse. Og dette her er jo da ting Dette her er da ting vi ønsker å unngå. Eh, og heller prøve å oppnå gode beslutninger. Og da er spørsmålet hvordan skal vi få til dette her? Eh, og nå kommer et vanvittig viktig begrep. Helt fundamental i enhver produksjonsbedrift. Eh, alle moderne IT-systemer er bygd på det som dere ser der nå. Og det står hierarkisk oppdeling av beslutninger. Hva innebærer det? Jo, det innebærer at Hvis vi husker hvilke beslutninger jeg nevnte innledningsvis på lager, så snakker jeg om hva vi skal lagre i dag, hvor mye vi skal ha på lager om ei uke. Og så snakker jeg også om hvor mange lager vi skal ha. Er ikke de to beslutningene litt forskjellige, syns dere? Ja. Den ene... Det handler om hvor mange lager hvor ofte, hvor ofte skiftes Rema lager? Det skjer ikke ofte, sant? De har fire-fem-seks lager rundt omkring i Norge hovedlagere. Det er ikke sånn at det kommer et sjuende i nærmeste framtid. Men hvor ofte er det man spør hvor mye skal jeg ha på lager av cornflakes? Det er vi opptatt av nesten hver dag. Sant? I hvert fall hver uke. I fare for at det blir tomt på, på lageret. Så her er det en forskjell mellom tids... Tida spiller en rolle, er dere enig? Det er en fundamental forskjell mellom disse beslutningene. Og det er det dette dreier seg om. Det er en oppdeling av hvilke beslutninger som finnes i en bedrift. Og dette her er det relativt standard på, men det er alltid i en bedrift så må du alltid velge hvilken beslutning havner hvor. Og oppdelinga er delt opp i tre deler. Det er den strategiske beslutninga som tas, de taktiske og de operasjonelle. Og det er vesentlig å vite hva de tre eh, står for. Her er det en uh, viktig tabell. Er, er den sebar? Jeg var litt usikker på størrelsen, nemlig, på tall og tekst og sånn. Her, uh, her er en viktig tabell som uh, oppsummerer hvilke beslutninger Og hvilken natur den beslutningen har for, hver, uh, for hvert nivå. Uh, og, da har vi, og Det måler vi, måler vi med et sett med faktorer. Eh, den første faktoren er hensikt. Hvilken hensikt har det nivået? Eh, strategisk planlegging har som hensikt å styre endring i strategien i bedriften. Har vi eksempel på sånne endringer? Coca-Cola har det, men de ser det skjer relativt ofte med produktene sine. Har dere opplevd at Coca-Cola prøver plutselig å komme med et nytt produkt, og så kjører de en del kampanjer på det og så ser de om det funker? Og så er det, hvis det funker, så kjører de det videre. og Hvis det ikke funker, så dauer de. Det er typisk en strategisk beslutning. Et nytt produktsortiment, for Og Det er da en endring i strategien deres. Ja. Eh, å, lage et, å bestemme seg for å lage et helt nytt lager. Har dere hørt om det nye lageret til Coop? Et kjempestort lager. Norges største lager er på vei til å komme eh, for Coop. Eh, der har, der har de gjort en strategisk Endring i bedriften sin. De har bestemt seg for å lage et gigantlager. Andre strategiske endringer Øke flere fabrikker, øke kapasitet. Kjøpe inn, kjøp inn flere maskiner. Brunvoll har f.eks. gjort det. De har følt at det har vært en økende etterspørsel og har dermed økt kapasiteten sin. Da har de investert en rekke millioner i maskiner som skal effektivisere og øke kapasiteten i bedriftene. På taktisk planlegging hva er hensikten der? Hva er det vi ønsker å oppnå i den taktiske planlegginga? Jo, vi ønsker å kostnadsminimere. Vi ønsker å bruke da, da tar vi de ressursene vi har, for gitt. Ikke sant? Da blir det som input fra det strategiske nivået til det taktiske. Da har vi maskinene der. Da har vi antall lagre der. Og vi kan ikke, ikke mikse med det lenger. Det er gitt. Da er det data i verdenen vår. Da er ikke det beslutninga lenger. De nye beslutningene som da kommer, er hvordan skal vi utnytte de ressursene vi har, slik at kostnad, Minimert kostnad, f.eks. På det laveste nivået kalles det operasjonelle planlegging. Og det dreier seg om hvordan du faktisk gjennomfører planene som du har lagd ifra den taktiske planlegginga. Så den ene blir input. I den andre nivået. Og Det er derfor det kalles hierarkisk. For du starter på topp, så går du ned helt ned til gjennomføringa i, i, i planene. Så går jeg inn til nummer to der, da. Hvilke midler er det vi bruker for å, for å gjennomføre Uh, de forskjellige nivåene. På strategisk så er det strategier, selvfølgelig. Et uh, engelsk ord for det er 'policy'. hvilke policy har vi? Uh, eller hvilke målsetninger vi har. Det kan også være en veldig sterk strategisk føring. Uh, hvilke investeringer vi har tenkt å ta. På den taktiske planlegginga er det typisk budsjettene vi ser på. Drifta, ikke sant. Hva er det vi skal sitte igjen med etter at året er ferdig? ikke sant? Brunvoll vet jeg har hatt over, Har vært oppe i over en milliard i omsetning, men hadde bare, bare 50 millioner i overskudd. 50 millioner er overskudd av 1 milliard. Det er ikke så veldig mye, egentlig. Eh, og de bryr seg om akkurat det. Det er budsjettet deres. Og eh, det er den taktiske planlegginga som i størst grad styrer hvilket resultat du sitter igjen med eh, ved årets slutt. Eh, mens på den operasjonelle planlegginga går det på prosedyrer og rapportering. Det er måten man styrer den operasjonelle planlegginga på. Eh, typisk så heter det at du, man, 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 man gir en jobb til en eller annen person i bedriften. Det er da på en måte en slags, og da får du en rapport tilbake igjen om når den jobben er gjennomført. Han sjekker ut jobben. Eh, tidshorisonten er åpenbar. Strategisk er lang. Den går over år. Ikke sant? En, en strategisk beslutning trenger aldri å bli endra i bedriftens levetid. Eh, mens den taktiske planlegginga er da medium. <laughs> eh, eh, og det betyr fra fire til seks til ett år. Fra fire måneder til seks måneder til ett år. Det er det typiske horisonten vi ønsker å planlegge på i det taktiske nivået. Eh, mens på den operasjonelle nivået så er det en kort planleggingshorisont. Gjerne, det kan være ei uke, det kan være to uker, eh, det kan også være dag. No, noen som har hørt om eh, 'travelling salesman'? sånn ruteplanlegging, rett og slett. Det er jo transport, da, men det er også en for planlegging. Da. ja, Det er noe man bestemmer hver dag, ikke sant? Eh, ta f.eks.: Brød skal ut til butikkene, ikke sant? Brød er ferskvare, så den må alltid kjøres ut hver dag, sant? Enig? Ja, da må vi bestemme da hvilken bil går hvor, og hvilken rute den bilen tar, ikke sant? Hver dag må vi gjøre det. Så da er, da, da er du på det operasjonelle nivået når man sitter og bestemmer eh, dette her. I produksjon så er det ofte det at du har ei maskin. Gjennom den maskina har du ti ordrer. Hvem skal du ta først? Hvem skal du ta sist? Sekvensiering, det er gjennomføringa. Som jobber i bedriften. Han sitter gjerne og bestemmer dette for hånd. manuelt, Han bare velger det han får, i rekkefølge. Det kan ha enorme konsekvenser videre i i, i, i produksjonen. Det skal vi komme tilbake igjen senere, selvfølgelig. Eh, Ledelsesnivået er viktig. Strategisk planlegging, da er det toppledelsen som sitter og avgjør ikke sant? De avgjør hva vi skal investere. Uh, på det taktiske nivået så er det planleggere, teknisk, tekniske ingeniører, som sitter og bestemmer disse taktiske planene. Uh, mens uh, på det operasjonelle så er det gjerne operatørene som sitter og avgjør og tar beslutninger. En operatør hvis dere ikke helt er helt vant med det ordet, så betyr det, at det er en som håndterer en eller annen maskin. En som sveiser, en som gjør en eller annen spesifikk operasjon i bedriften. Eh, hvor ofte replanlegges det? Jo, eh, replanlegging er veldig avhengig av horisonten, som sagt. Så det, så det skjer på strategisk nivå, så er det lav. Det skjer sjelden at vi kjører replanlegging på strategisk nivå. Samme på taktisk da er det middels og, og, og høy ofte replanlegging på operasjonell planlegging. Replanlegging har noe med at man planlegger for et spesielt vindu. Vi har en horisont. Men vi er nødt til å starte å planlegge før den horisonten er helt ferdig. Hvis ikke, så kan det smelle skikkelig. Vi må, vi må alltid være litt i forkant. sant? Når, når vi har kommet mot slutten av den ene planen, så må vi starte å planlegge den neste. Det kalles en rullende horisontplan. Eh, og den, den rullende planen skjer svært ofte på det operasjonelle nivået. Så dere ser jo et mønster her, da, ikke sant? Eh, Informasjonsflyten på strategisk planlegging så er det ofte ekstern eh, informasjon. Det er de ytre påvirkninger som får bedriften til å endre strategiske eh, nivå. Eh, mens på taktisk planlegging så er det både ytre og interne endringer som kan være med å eh, Man er avhengig av informasjon både fra ytre og fra fra internt. Typisk er dette etterspørsel. I den taktiske planen så er vi alltid ute etter etterspørsel. Hvor mye, hvor mye skal vi produsere? Hvor, hvor, hvor mye kommer vi til å selge? Ikke sant? Det er jo et ekstremt viktig eh, spørsmål og er da en ekstern kilde til informasjon. Eh, det, det operasjonelle nivået er kun internt. Det er faktisk det, hvordan det, All informasjon er innenfor bedriftens fire vegger. Det, vi har allerede tatt avgjørelsene for hva som skal lages. Nå er det bare spørsmål om hvordan vi gjør det. Eh, så kommer et veldig viktig begrep aggregering. Noen som vet hva aggregering betyr? Det kommer til å bli nevnt ufattelig ofte i det faget her. aggregering. Å aggregere noe, det betyr å det betyr å slå sammen noe, sant? Aggregere betyr å slå sammen noe. Man eh, Aggregeringsnivået i det strategiske nivået er svært høyt. Hvis Coca-Cola Hvor mange produkter har de? Jo, de har eh, 50 forskjellige produkter. 20 forskjellige brussorter. I tillegg så har de forskjellig størrelse. Halvliter, og halv liter osv. Og På strategisk nivå så kan de fort si at vi har bare ett produkt. Vi har, vi har, vi har brus, ikke sant? Da har de aggregert fra det å ha mange produkter å ha bare ett produkt. Hva er det vi selger? Jo, vi selger brus. sant? Det er en typisk aggregering på høyt nivå. Eh, på det taktiske så har du det som vi sier en middels. For det er ingen hel sannhet her. selvfølgelig, sant? Det er derfor det ordet middels kommer hele tida. Det, det er mellom den ene og det andre. Sant? Eh, men typisk, under taktisk planlegging så ønsker vi å finne familier av produkter. Sant? Og hos Coca-Cola har du et godt eksempel der. Én familie er alle halvliterne. En annen familie er alle 1,5-literne. En, en, ja? en tredje familie er alle disse boksene. Da har de aggregert på et litt lavere nivå. Uh, men samtidig så har de bare sagt det at uh, vi har uh, kun halvlitere her. Vi, vi ser ikke på sjølve innholdet. Uh, mens, til, uh, opera, mens på det operasjonelle så har vi nødt til å sort, sortere igjen. Sant? Da er vi er nødt til å uh, disaggregere til alle produktene vi faktisk har. Uh, og hvorfor gjør man det sånn? Jo, for Da blir det lettere å håndtere. sant? Man fjerner vekk kompleksitet. Det blir færre produkter å håndtere. Det er enklere. sant? Eh, og det er litt av hensikten med hele modellen. sant? Starte enkelt. Litt vanskeligere vanskeligst. Man splitter og hersker. Det er en slags splitt-og-herske-metodikk. ikke sant? Eh, Hvor nøyaktige skal beslutningene være? Er det lov å bomme litt? Ikke sant? På strategisk planlegging så skjønner man at man når, når man prøver seg fram på noe nytt, man investerer noe, så vet du egentlig aldri helt hvordan det vil fungere i bedriften. Sant? Så man, man skjønner det at det å, ja, vi, vi, her har vi slingringsmonnen. Det er lov å bomme. sant? Så nøyaktigheten kan være lav. Mens på den taktiske planlegginga må vi være litt mer nøyaktig. Og på det operasjonelle så må vi være veldig nøyaktig. For da går det gjerne på tidspunkt. Klokkeslett. Klokka tolv så kommer bilen. Klokka tolv så skal jeg lage ferdig Det det er et produkt her, sant? Da er det veldig viktig å ha ting klart. Med en gang du bommer der, så går tida. sant? Usikkerhet og risiko to begrep som er kobla til hverandre. Jeg har et godt eksempel, forresten. På Hustadmarmor har de har sine egne båter. da Eller, Det er jo egentlig ikke deres, da, men de leier en, en flåte av båter. og Litt av clouet var det da at det var mye billigere å bruke store båter enn små båter, rett og slett for at hvis du kunne bruke én stor båt, så slapp du å bruke to små. Veldig enkelt prinsipp, sant? To små båter så må du betale mye mer for enn én stor. For det, at det å bare bestille en båt koster mye penger sant? i tillegg til driften, den fastkostnaden for det å bestille en båt med alle ansatte. ikke sant? Så det er åpenbart mye dyrere da, å bestille to små båter enn én stor. Sjefen for Hustadmarmor syntes dette var spennende. Og en stor båt eh, for Hustadmarmor kunne ta 20 tonn med sånn gugge. Mens en liten båt lå rundt fra 8 til 10, altså halvparten så stor. Cirka, sånn cirka, da. Bare seg. Så begynte han her nå, toppsjefen. og Sturla Steinsvik heter han. Begynte han å spinne inn på en idé. Ja, men 'Hva om jeg lager en 40 tonn båt da? 40 tonn. 40 000 tonn, mener jeg. Dobbelt så stor som den store igjen. Det spurte han om. Ingen andre tenkte på det. Men han tenkte på det. Men, så spurte, men han spurte oss, da om, Ja, vil det være lurt? <laughs> Ikke sant? For du har jo nettopp sagt det at jo større båten er, jo bedre er det. ikke sant? Vel, han følte en, en idé, men han var usikker. Han, han følte at det var en risiko der. Og det er det jeg snakker om her på det nederste nivået. Risikoen er høy på strategisk planlegging. Hvorfor det? Jo, for han vet at det å bygge den båten koster han masse penger. sant? Det er dyrt som bare det. Så risikoen er høy strategisk nivå Så han gikk ikke bare og bestilte en ført å lage en dobbelt så stor båt igjen. Han ønska å ha en slags trygghetsfølelse for å gjøre det. Eh. Og jo lenger ned i de nivåene man kommer, jo mindre risiko er det. Tenk på det laveste nivået. Hvor du sitter og bare ser på hva som skal inn i en maskin. Sant? rekkefølgen i dag. Ok, ok, hvis du tar den den ene før den andre, so what? Sant? Altså, okay. Det var litt dumt, for det var at han, han som sitter og venter på delen, han måtte vente en time ekstra. Sant? Kompisen din, som jobber et hakk videre opp i, i bedriften, han sitter jo da og venter på den delen, fordi du tok ikke den først. Sant? Du, tok den, du tok den sist. Ok, Så han venta en time. Én time tapt, so what? Altså, det, er ikke, det var ikke millioner det gikk på her. ikke sant? Og det er da typisk, for risikoen er mye lavere jo lavere ned i nivåene vi kommer. Denne oppdelingen av beslutninga er som sagt en gjenganger i alle bedrifter. Både de med et stort IT-system som støtter seg, og dem uten. Det betyr med andre ord at også IT-systemene følger også en sånn strategi. IT-systemene er designa gjennom at beslutningene skjer fra topp og går nedover. Uh, i, en, I en slags uh, ekkefølge. Først så tar du de strategiske, så tar du de taktiske, og så tar du de operasjonelle. Er det optimalt? Er det noen som har tro på om at det er optimalt? Ha, altså hadde vi hatt nok uh, tid og krefter med datamaskin og regning, og sånne ting hadde det kunnet blitt gjort bedre? Noen som har en idé om det? Jo da, det, det hadde det. Det hadde vært mulig. Men da er problemstillinga så stor. Du må regne Hvem er det som planlegger tre år fram i tid hva du skal gjøre klokka tolv om tre år? <laughs> ikke sant? På den maskina. Det er ingen som gjør det, ikke sant? Altfor stor usikkerhet. Umulig å planlegge. Det er ingen som gjør det. Eh, ei datamaskin kunne kanskje gjort det i, i disse dager, eh, men jeg tviler sterkt på det. Altfor mange kombinasjoner, altfor mange usikkerhetsfaktorer. Eh, man er nødt til å splitte og herske problemstillinger. Og man er nødt, nø nødt til å ta beslutningene i en rekkefølge. Det betyr at man gir fra seg noe. I det du har plassert lagrene dine så er det gjort. Da kan du ikke endre den, den beslutningen lenger. Hvis da folk i etterkant sier da at ja, men herregud, det lageret der er jo altfor lite. Vi, vi, må jo, vi må jo hele tida hjelpe det lageret der. Ikke sant? Vi lagde det lageret for lite. Det var katastrofe. Etterspørselen var mye større enn vi trodde. Sant? Men gjort er gjort, sant? Så den den fant, vi fant ikke ut at den beslutninga var et tap før i etterkant. Det er, den, det, er den, det, er den, det er da faren med hierarkisk planlegging. Sant? Man valgte først strategiske, så ser vi hvordan det går på det taktiske. Så ser vi hvordan det går på det operasjonelle. Eh, men det er likevel den måten vi klarer å gjøre det på. Eh, og også det, det, det er den måten IT-systemene eh, planlegger ting for oss på. Eh, tenkte vi skulle stoppe der, for vi vil at akkurat dette her skal synke inn. Eh, ekstremt viktig, pluss at vi skal ha en litt soft start. Ja, tenkte jeg Dere får nok å stri med i statistikk, for dem som har det. Eh, jeg legger ut disse powerpointene her til dere, selvfølgelig. Eh, I tillegg så kommer dette her selvfølgelig også i compandy men siden Compendy ikke er helt ferdig ennå, så legger vi ut dette her i tillegg, slik at dere har det. Eh, vi skal bygge videre i neste time på flere fundamentale begreper som vi skal ha i produksjonen. Eh, og til slutt regne med at vi kommer til å bruke Neste mandag også på å gå gjennom teori, sånn som vi gjør nå, begreper som gjør at dere er i stand til å kunne kommunisere i produksjonssammenheng. Sant? Eh, og det vil foregå på powerpoint, sånn som det gjør nå. For jeg ser liten hensikt i å sitte og skrive dette her samtidig. Men etter det så begynner vi å se på matematiske modeller. Vi går ned i materien etter hvert. Og da blir det utelukkende tavlelæring, bare så dere er klar over det. For da blir det regning. Ok? Dismissed. <laughs>